9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Start i 2 venstre, omgående i 3 høyre pluss 30. Det 6 venstre, 4 høyre minus 80. Det 5 høyre pluss lang 50. Det 4 venstre minus 30. 4 venstre minus her, 30. Det 4 høyre pluss og 3 venstre som ny portell 2. 100. Ny portell 2. 100. 3 høyre pluss halvlang over krøn. 30 til 2 venstre pluss. 2 høyre 60. 4 venstre minus. Til 2 høyre minus. 3 venstre pluss som åpner og nyper. 3 høyre pluss, 30. Det kort 4 venstre pluss over lite krønn, 50. Det 3 venstre pluss, 30. Krønn omgående og 4 høyre pluss over 2 krønn som åpner og nyper til 3. 50. Og 2 venstre. 30. 4 høyre 30, 4 høyre minus til 1 venstre, 2 høyre minus, 30, 5 venstre pluss og over krøn 30 til 2 venstre minus, 2 venstre minus, for 3 venstre pluss over lite krøn til 5 høyre pluss, 60 til 2 høyre, 50, det 2 høyre minus. Det 3 venstre minus over lite krøn. Det 4 venstre pluss 30. Det kort 3 høyre over krøn. Det 5 venstre pluss over krøn 30. Det 5 venstre 20 og 3 høyre minus. Lite krøn omgående og 3 venstre. 30, 2 høyre halvlang over krøn 30. Lite krønn omgående og 2 venstre. 30, lite krønn 30 til 2 venstre halvlang. Til kort 4 høyre over krønn. Til kort 6 venstre, 4 høyre minus. 50, til 4 høyre over krønn som nyper til 3 minus. Varning 4 venstre minus, hold inn. Hold inn, krønn 30 til 6 venstre og krønn 50. Og hold venstre over krøn omgående i 6 høyre 50, varning krøn 30. Og 2 høyre over krøn 20 og 1 venstre. 1 venstre, krøn 150. 4 høyre pluss 60. Det 4 venstre minus over krøn 30. Det 4 venstre pluss 150. Krøn 100 til 3 høyre pluss 80 til 1 høyre minus i veidelet. 80, 1 høyre minus i veidelet. Omgående i 2 venstre minus. 50 og 2 høyre. 2 høyre her til 2 venstre minus. 2 høyre halvlang. Krøn ned. Til 2 venstre, 30. 4 venstre pluss åpner over lite hopp, 30 til 6 høyre over krøn. Og 3 venstre minus. Varning, krøn 50 til 2 høyre minus, omgående 1 venstre. 30. 5 høyre minus over krøn, 50 til 4 venstre. 6 høyre og 6 venstre, og 3 høyre 80 ferist omgående. 3 høyre pluss over krøn, 30. 4 venstre minus, 50. 5 høyre minus, 120. Varning 2 høyre, ned 30 til 1 venstre veidele. Gjentar 1 venstre veidele. Til kort 5 høyre.
5 venstre over krøn, 30, 4 venstre, og 2 høyre ferist, og krøn, 4 høyre,